båtvrak, spøkelsesteiner, flytende undervannsskulpturer og noe som ser ut som en infected fra The Last of Us. Jeg skal vise dere dette og mye mer når jeg tar dere med på 3 dykk, 2 dager i Oslo. For dere som ikke kjenner meg, så heter jeg Morten og er en ivrig dykker og undervannsfotograf. Det tirsdag 15. april, sola skinner og det påske, så hva vel bedre enn å stikke en tur under vann? Jeg på vei ut med Holmestrand dykkerklubb for å dykke på søren av Langøya og se hva gøy vi finner. Planen for dykket var egentlig å ta bilder, men på grunn av teknisk trøbbel med kamera lagde det seg for en improvisert videorigg og fokuserte bare på film. På dette kartet kan dere se at dykk nummer 1 var på sørøstsiden av Langøya. Her er det en fin vegg som strekker seg bortover langs øyen, og det er også en god del sel som man kan se på overflaten. Men jeg er enda til gode til å møte en av disse under vann. Vi hadde dessverre ikke med oss utstyr for å heve denne spøkelsesteinen, men jeg fikk kuttet den opp sånn at den ikke står og spøkelsesfisker til neste gang vi kommer hit. Ikke glem å trykke på abonner-knappen om du er interessert i å få med deg flere undervannseventyr i fremtiden. Dykker over, inne på land, utstyret er ferdig pakket i bilen. Ikke veldig mye å se, jeg så vel en liten hummer, halen på en torsk, og så vidt klørne på en sjøkreps. Det var litt gøy, for det er det ikke så ofte jeg ser. Men jeg klarte ikke å fange den på film da. Jeg så litt kråkeboller, og stort sett så var sikten som å svømme rundt i en god, kraftig grønnsakssuppe. Siden jeg hadde litt trøbbel og ikke fikk tatt med det store kameraet under vann i sted, så tenkte jeg nå at nå skal jeg få meg en matbit. Kjøre hjem, hente den feste som jeg mangler til undervannshuset, og så ut og ta meg et nattdykk med litt makrobilder da. Så får vi se om jeg klarer å
filme litt på det, eller om det bare blir å vise et par bilder nå da, når dette klippet er ferdig. Hei. Hei, skulle gjerne bestilt en barbecue-pizza, jeg. Yes. Det er gode saker. Jeg vet ikke hvordan kvaliteten på dette kommer til å bli, for det er ganske mørkt nå. Klokka er 8:15. Pizza er fortært, og jeg er ved Dulpen i Holmestrand sentrum. Jeg har fikset den store kamerariggen med makro, og fått festet kameraet skikkelig denne gangen. Så da skal vi gå ut og se om vi klarer å få tatt litt makrobilder da. Så får vi se. Lite kveldsnattikk, og så er det jobb igjen i morgen tidlig. Rett bak meg her er det også sånn flytende badstue. Så tenkte jeg at når jeg først skal hoppe ut i vannet rett ved her, skal jeg ta en liten titt og se om det finnes noe spennende der. Mistenker at det kanskje er litt flasker og bokser og sånt. Men det er lov å håpe at Holmesrenninger er flinke til å ikke kaste søppel i fjorden da. Vi får se. På dette kartet har jeg markert hvor dykk 2 er. Det er under bølgebryteren som ligger i Holmestrand sentrum og beskytter småbåthavna. Som dere ser så er det en del søppel i området. Det var ikke så mye bokser og flasker som jeg trodde det kom til å være under denne badstuen, men det var en del store gummimatter som jeg tror tilhører badstuen. Det jeg derimot fant en god del av under brygga her var sparkesykler. Ikke elsparkesykler, men vanlige banesparkesykler. Totalt fant jeg vel ca. 7 eller 8 stykker av dem. Jeg fant i tillegg en god del spøkelsesteiner under brygga. Først fant jeg en som lå alene, og deretter fant jeg 5 stykker som lå sammen i en gruppe. Igjen hadde jeg ikke noe utstyr for å heve de opp til overflaten, men jeg fikk kuttet de opp sånn at de ikke skulle ligge og fiske fram til jeg kommer tilbake med klubben for å heve de igjen. I tillegg tenker jeg at når jeg er med klubben på nytt for å heve teinene, at vi skal ta en ryddeaksjon for å få rydda opp mye av disse gummimattene og sparkesyklene som også ligger under brygga. Som jeg sa før jeg hoppet ut i vannet, var dette dykket primært ment for å være et makrofotograferingsstykk. Men da jeg først var ute, ble jeg veldig gira på å filme og dokumentere alt søppelet jeg fant under flytebrygga. Men jeg fikk allikevel tatt noen makrobilder, så nå tenkte jeg at jeg skulle se på et par av de beste. Først ut så har vi en sjøfjær. Det neste bildet er en liten nakensnegle på bare et par millimeter. Muligens en Dendrontus frondosus. Og til slutt har vi en liten flyndre med en parasitt på øyet. Klokken er nå 1:50 på natta. Er hjemme igjen etter dykk 2. Det var begynte å regne, var litt pissvær og var hypp på å komme hjem så fort som mulig, så glemte jeg rett og slett å filme etter dykk 2. Under brygga så jeg masse spøkelsesteiner. Fant vel 6 stykker. Fikk kutta de opp, slapp fri i en krabbe i hvert fall. Så får vi se, får ta en tur dit senere med klubben for å rydde opp litt skikkelig. I tillegg fant jeg vel 4-5 sparkesykler. Nå er kamerautstyr skylt, batterier satt på lading, ullundertøy hengt opp til tørk, tørrdrakt hengt opp til tørk. Jeg hadde litt lekkasje på høyre lår som må utbedres. Så er planen å prøve å kjøre på med et dykk 3 i morgen, og så får vi klippa inn det rett her. Det er dag 2, pissregn.
Så motivasjonen for å dykke jo ikke så veldig stor. Det burde jo ikke ha noe å si, fordi at det er 8 under vann, men det er ganske mye mer dritt å kle på seg i våtvær. Men tenker vi hopper uti, ser vi hvordan det er. Litt spent på sikten, for sånn akkurat her ved brygga jeg står nå, så ser det ikke ut som at det er så halvgæren sikt. Men hvis jeg går litt ut her, så er det et lag av dårlig sikt. Om det er avrenninger eller alger vet jeg ikke, men jeg tror det er avrenninger. For jeg synes jeg så en liten bekk, den spruta ut skittent vann. Så forhåpentligvis så er det grei sikt ute ved vrakene. Det er 100-150 meter ut forbi båthavnen. Så sånn sett er det fint at det regner, mindre båttrafikk. Så da kjører vi undervannsskuter i overflaten ut i vrak. Etterpå så er planen at bak meg her ligger undervannsskulpturparken Nexus. Så jeg skal ta en liten rask sveip innom der da, for å sjekke tilstanden. Sist jeg var her lå alle skulpturene på bunn, men kan se hvordan det ser ut da, om det er noe liv der. Her er røret, som jeg tror er synderen til all denne dårlige sikten i overflaten. Der. Og det røret her. Her ser det ut som at det kommer masse avrenninger, for der konsentrasjonen er størst da. Så får vi håpe at jeg slår den dårlige sikten ut i vraka. Fy fader. For noen vakre bilder. Også på utstilling da. Rett ved en av Norges travleste veier. Jeg lurer på hvilken dyktig fotograf som har tatt de bildene. På dette kartet kan dere se hvor jeg dykket i Sandviksbukta. Her kan dere blant annet se det store vraket jeg snart skal vise dere, i tillegg til noen av de små båtene. Dere kan også se at jeg har markert inn skulpturparken Nexus. Det første jeg fant når jeg svømte rundt på jakt etter de store vrakene jeg visste lå her, var restene av det jeg tror er en gammel snekke. Det var ikke mye igjen av båten, men man kunne så vidt se litt av selve skroget, og det som lignet på en motor som var midt i vrakrestene. Etter hvert fant jeg også en av båtene jeg lette etter på dette dykket. Dette er en gammel lystbåt som sank for noen år siden etter å ha ligget forlatt over lengre tid. Kommunen prøvde lenge å få tak i eierne, men ingen meldte seg. Og nå som den først ligger på bunn, er det tvilsomt at den noen gang blir hevet. Målet for dykket var egentlig å legge en line mellom dette vraket og en litt større fiskeskøyte som også sank for et par år siden. Dessverre husket jeg ikke nøyaktig posisjon på den store fiskeskøyten, og etter at mastene dens knakk sist vinter, så klarte jeg ikke å lokalisere det på dette dykket. Til slutt fant jeg også en liten jolle. Dette er dessverre et veldig vanlig syn ved veldig mange små båthavner rundt omkring i hele Norge. Når jeg var ferdig med å svømme rundt på vrakene, skutret jeg i overflaten bort til undervannsskulpturparken Nexus, som er merket med rød ring. Før jeg viser dere hvordan det ser ut i skulpturparken i dag, tenkte jeg å vise dere dette bildet fra hvordan skulpturene så ut for noen år siden når de var på sin storhetstid. Undervannsskulpturparken Nexus er en skulpturpark som ble etablert i 2017 av kunstneren Jason Decatur Taylor.
Skulpturparken består av 12 skulpturer laget i pH-nøytral betong, som når de først ble plassert ut, fløt i vannet. Håpet var at på disse skulpturene skulle det begynne å vokse blåskjell, tang og annet marinliv som kunne hjelpe til med å rense vannet, og dermed bedre miljøet i Oslofjorden. Dette virket i flere år etter sin hensikt. Etter hvert kom den invaderende arten stillehavsøsters inn, og begynte å feste seg på skulpturene. Den store vekten av alle disse skjellene fikk dessverre de aller fleste skulpturene til å falle sammen og legge seg ned på bunnen. Til min store overraskelse fant jeg fortsatt én skulptur som fløt i vannet. Denne så jeg ikke sist gang jeg dykket der. Jeg mistenker at denne flyter fordi at den var litt dypere enn de andre skulpturene, og sannsynligvis litt for dypt til at stillehavsøstersen trives på den. Dette klippet har jeg med rett og slett for å vise hvordan store deler av bunnen i Sandviksbukta ser ut. Her er det bare flatt og dødt og gjørme og mudder og ikke noe liv å se. Mens jeg svømte rundt og så på skulpturene, slo det meg hvor like de så ut som de zombieaktige monsterne Infected fra spillserien og TV-serien The Last of Us. Det var rett og slett nesten litt nifst å svømme rundt her. I ytterkanten av skulpturparken fant jeg et lite berg. Dette var bare på 5-6 meter, og vanligvis ville dette vært en ypperlig grobunn for bløtkoraller. Men her var det helt mattet for liv. Men noe positivt er det. På flytebryggen som er over skulpturparken er det tett i tett med blåskjell. Disse skjellene renser vannet så effektivt at jeg kunne se at det var bedre sikt rundt flytebryggen. I tillegg er det en eng med ålegress rett utenfor skulpturparken.
Dette er en ekstremt viktig naturbiotop som er oppvekstområde for mange fisk. Men den er sterkt presset av lurv og forurensning. Liker du det du har sett? Hvorfor ikke følge kanalen min for å få med deg flere av mine utenlandseventyr? Etter det så kan du sjekke ut denne videoen, hvor jeg fant en ulovlig dumpingplass hvor det blant annet var et nesten intakt Suzuki moped under vann.